ser, og sånn er kanskje for stor i tittelen. Oh my god, nylig quitting YouTube. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg tar bare en pause nå. Jeg skal på ferie. Jeg skal være borte fra 3. august til 11. august. Så i mellomtiden der så vil det ikke komme så mange videoer. Jeg ser på om det kommer noe i hele tatt. Så jeg får lage deg en liten informasjonssiden her. Men ønsker du fortsatt kontakt med meg og chill med meg, så skal jeg livestreame fra min Instagram sammen med kjæresten min, Cecilie. Så hvis du ikke har gjort det da, følg meg på Instagram min nylig, eller kjæresten min som er da Cecilie, for å da joine altså livestreamen. Samtidig så skal jeg også ha Snapchat Q&A som jeg har laget nå. Så hvis du ikke har gjort det, følg meg på Snapchat. Send meg da spørsmål, gjerne med bilder av deg selv, eller whatever du vil på den, så kommer det Snapchat Q&A når jeg kommer tilbake. Så var det til folkens, så må jeg også kommentere hva du ønsker å se på kanalen min. Jeg har sagt det her litt før, men jeg kommer til å bytte kanaltema etter høstferien. Litt etter høstferien så bytter jeg fra å være gamingkanal til å bli en liten type annen kanal. Det får vente å se med hva jeg gjør da. Så i mellomtida der, fra sommerferien til høstferien, så ønsker jeg at du skal kommentere hva du ønsker å se på min kanal fremover. Så skriv det ned i kommentarfeltet, så ses vi etter ferien min, folkens. Husk som sagt, følg meg på Instagram hvis du har lyst til å komme på livestreamen. Hvor jeg da skal livestream sammen med kjæresten min, så ellers folkens, så ønsker jeg dere riktig god ferie. Den er snart over nå, utrolig trist, men jeg har hatt det dritkult, håper dere også hatt det. Så ser dere i neste video, folkens. Peace out.